2023 kommet, og med det nok et spillår ferdig. Og vi ser fremover til spillene som kommer. Men vi må ta farvel med 2022 og spillåret som har gått. Og hva vel bedre måte å gjøre det på enn med mine topp 8 spill fra året som gikk. Hvorfor 8? Vel, fordi jeg sier det. Så her min topp 8 spill fra spillåret 2022. En fantastisk spill sett i Zero Region, som Sinnoh Region, flere år før det fikk dette navnet, og hvor Pokéball så sånn ut. Et wonderful, flott spill alle Pokémon-fans burde prøve. Jeg likte Legend Arceus veldig godt, og det et fantastisk open world Pokémon-spill, som jeg har brukt veldig mye tid på. Og jeg vil si at dersom du liker Pokémon, dette et spill verdt å sjekke ut. Men når jeg ser tilbake på playtiden, for hvilket spill jeg likte best, må jeg si at det et annet Pokémon-spill som når høyere på lista mi. Jeg har gått en del frem og tilbake på hvilket spill jeg skal legge på 20. plass. Jeg lener mot Pokémon Scarlet and Violet. Det gjorde alt Legends gjorde, å gjøre Pokémon Open World, men bedre. Ja, disse spillene har hatt en del problemer med performance som i Legends ikke hadde, men disse tingene har ikke skjedd meg så mye. Ja, det noe selvfølgelig, som Pokémon støkk inn i en vegg, eller en av mine Pokémon halvveis under bakken, og frameraten på trenere av Pokémon som et stykke unna, går i mye mindre framerates. Men dette har vært en ting i Pokémon på Switch siden, i hvert fall Let's Go Pikachu og Eevee. Men jeg likte Scarlet veldig godt, og det at du kan gjøre gyms i hvilken som helst rekkefølge, og at spillet så Breath of the Wild åpent, noe jeg vil se Pokémon gjøre mer av. Little Gator Game et fantastisk innespill om en kid som bare vil leke og ha det moro med søstera si, slik som de pleide når de var små. Og dette viser hvordan det å bli voksen, og at du ikke alltid har tid til alt det du hadde som liten. En emotional og highly recommended spill for alle. Så Kirby's neste adventure og første 3D-spill har det gjort en veldig bra jobb. Dette virkelig det Kirby-fans har ventet på. Elfilin også en veldig god scene, og uten tvil Kirby's best companion so far. Bossfights morsomme å bekjempe. Også finalbossen, uten å spoile, veldig bra og ga meg noen veldig vibes til en certain anime som dere alle sikkert kjenner til. Åpningen til spillet ga meg også en veldig Crash Bandicoot vibes. Jeg mener Kirby våkner opp på en strand. Crash Bandicoot starter vanligvis også på en strand. Splatoon ble revealed back in the Wii U days, så var det øyeblikkelig noe jeg syntes så ut som et spill jeg bare måtte prøve. Og jeg likte det veldig godt. Jeg levelet aldri helt opp til level 50 i Splatoon 1, men jeg brukte fremdeles masse tid på spillet og syntes det var veldig bra. Så når Splatoon 2 ble announced, var jeg hooked med en gang. Og brukte mye mer tid på Splatoon 2 enn det noe jeg gjort i originalen. Minst 700 timer. Men det nok godt over det nå. Det litt vanskelig å si siden playtiden har blitt resettet et par ganger. Men så kom Splatoon 3 og gjorde alt Splatoon 2 did, men bedre in my opinion. Og jeg har allerede brukt nesten 200 timer i spillet, og med fremtidige Splatfest og New Story DLC på vei, kommer tallet bare til å bli høyere. Jeg liker den nye story-moden mye bedre enn de forrige, og det tar det beste fra de originale og Octo Expansion, og klapper de sammen til en deig. Fordi storyen i dette spillet faktisk bedre enn Octo Expansion var. Liker også de nye Mosa veldig godt, and I can't wait to see what comes next. Stray et av de mest koseligste spillene jeg har gamet i løpet av 22. Et godsint og fantastisk spill hvor du spiller som en liten kattepus
som blir separert fra vennene sine og havner i en mystisk verden og blir satt inn i et adventure for å komme seg tilbake til overflaten og hjelpe snille roboter. En veldig stor anbefaling, spesielt hvis du liker kattepuser. Dette er en av de beste spillene jeg har gimmet dette året. Jeg likte Kingdom Battle veldig godt, selv om det ble ganske challenging og kanskje litt brutalt hvis du skal gå for 100%, noe jeg ikke gjorde. Så jeg synes at Sparks of Hope gjorde en ganske god jobb med å holde meg hooked helt frem til slutten and beyond. For det er ikke ofte jeg 100% completer et spill, men noen ganger gjør jeg det. Selvfølgelig, sånn som for eksempel Mario Odyssey, Crash N. Trilogy, Kirby and the Forgotten Land, og så videre. Men det gjorde jeg med Sparks of Hope. Og med 3 DLC-packs på vei, og freaking playable Rayman! Er det mye mer å se frem til, and I can't wait. Men det er mer enn 8 spill jeg likte veldig godt i 2022. Her er derfor noen honorable mentions som ikke helt kom med på lista mi, men som jeg veldig gjerne vil nevne. Pac-Man World Repack, en remake av Pac-Man World, er veldig bra også. I hvert fall likte jeg det veldig godt, men det er en tøff competition, så det nådde akkurat dit til lista. Cult of the Lamb, et indie-spill om et lite lam som starter sin egen cult, eller sekt, som det tydeligvis heter på norsk. Og også overraskende bra og ganske challenging. Kirby's Dream Buffet 2022's andre Kirby-spill etter Forgotten Land og kan ha vært inspirert av Fall Guys, to some extent. Dessverre så døde de til et like fort som det kom ut, men jeg gikk tilbake til det over nyttår og jeg hadde en blast med spillet, så det er definitivt verdt å prøve. Sonic Frontiers er easily mitt Game of the Year for dette året. Det viste seg å være mye bedre enn jeg hadde forestilt meg. Storyen, som er skrevet av Ian Flynn, er ganske bra. Sage er en verdig addition to the Sonic Universe. Og Infinite var bad bare for å være bad, basically, er Sage mye bedre. Hun har en bra personlighet, og forholdet hun har til Eggman Robotnik er også veldig godsint. Og det å bekjempe Guardians og Titans føles bra. Det er synd du ikke kan rematche Titans, men spillet er i ferd med å få 3 DLC-packs, hvor en av dem forhåpentligvis gir oss den muligheten. Og det ser ut til vi får Playable Tails, Knuckles og Amy, hvis du ser ut ifra bildet, hvilket jeg ser frem til å game som min second favorite character in the Sonic Universe, som da er Amy, close behind Shadow selvfølgelig. Har forresten en review på spillet ute på kanalen, dersom du vil se den, og en liten blooper-video. Jeg har etterlatt en link til begge i beskrivelsen. Så da kan jeg avslutte med å si at min favorittfilm fra 2022 er Sonic the Hedgehog 2, og min favorittserie må være Marvel Studios Moon Knight. Men nå, hva er din favoritt fra spillåret som gikk? Skriv det ned i kommentarfeltet, og så ses vi igjen i neste video. Takk for at du så på, og ha det bra.